Vi vet jo at næringslivet henter inspirasjon og støtte fra for eksempel fotballmiljø og lærere av dere. Og vi skal i kveld få besøk av bedriftsfotballtrener Per Ole Kneggen, som har stormende suksess med et kurs for skilte næringslivstopper. Vi har noen av dem her i kveld. Han har reparert utrolig mange ekteskap under mottoet: går det på fotballbanen, så går det i heimen. Vær så god, Per Ole Kneggen. Altså, problemet for skilte næringslivstopper, det er at de som regel er best på bortebane. Og for at det skal bli best på hjemmebane, så har jeg satt opp noen strategiske punkter der, som garantert vil føre til et hjemlig målkalas. Her er punkt 1. Man må ha trua på seg selv, selv om man bare har en mini å by på. Og er motstand viktig, så er det å tette igjen bakrommet. Prøv å trenge igjen og forsvare så fort som mulig. Sats på midtbanen. Der er det mange gode kvaliteter. Punkt 3. Ikke vær redd for å bruke kroppen, gutter. Ta skrittet fullt ut. Så har vi da punkt 4. Ikke gå for tidlig inn i motspillerens bakrom. Sjekk ut hvor passningsvillig motparten er, og om banen er glatt. Punkt 5. Jakt alltid etter å true bakrommet. Spesielt viktig når motparten ligger høyt. Hvis motspiller nå begynner å bli opptatt av ballbesittelse, så la vedkommende være det. Du vil sikkert nyte godt av det selv. Punkt 7. For de som ikke vet det, lange, flate baller, det funker. Det er mange som simpelthen blir hekta på det. Det er sjelden en fordel med langskudd, da de som regel går utenfor mål og kan treffe eventuelle tilskuere og søle til hele opplegget. Punkt 9. Vær alltid medspiller i støtte til ballfører. Det gir dybde og variasjonsmuligheter i angrepsspillet. Og til slutt. Går det for fort i starten, er det lurt å spille på egen banehalvdel en stund. Og husk, og husk, det her er viktig. Det er ikke bare Maradona som har lyktes med å bruke handa.